Hey!
tredje forsøk. Dere som nå står på flata ned om scenene, ta snu dere. Og så skal vi ha en liten konkurranse. Og så skal dere sønge til dem som står oppe i lia. Snu dere rundt! Dere skal sønge til dem! Har dere bra oppe i skråninga? Flata klar? Ok, da det flata som sønge til skråninga. Han kjører. Så må flata stå og slå mot skråninga.